har jo gått til 8. Shit. Åh, jeg hater den igjen. Åh, hvis dette her er et vanskelig prosjekt, så gruer jeg meg til at jeg skal begynne å lage ordentlige ting. Jeg skulle ha et 4 på dette, altså. Det lærte gjennom bordet av, så synes jeg. Jeg gleder meg til å se hva som type video dette er rundt en bry. Og jeg skal liksom bli en designer. Jeg har ikke sett på trøks på en jævla ski en gang fra Toys R Us. Kan jeg få lov til å sette meg ned i fred? Det var deilig. Sånn. Come on, motherfucker! Lovely! Jævla Toys R Us trøks. Og sitter godt på. Ikke så... Jeg vet ikke egentlig, jeg tror jeg kommer til å knekke lenge før noe som problemet kommer til å komme. Sånn. Mitt nye skateboard. Ja, men jeg tror det er oppdraget utført. Det eneste er at jeg føler de er litt løse på trøksen. Men jeg tror det burde det hvis... Fordi de er så... De sitter ikke rett på, så... Bare en mulighet til å kunne synge, så... Hallo, velkommen til første episode av Make It Skate. Kom inn, kom inn. Kom inn her. Vi skal skate denne. Dere har jo sett at vi lager dem. Men dette er en ny serie, og det blir gøy. Og jeg har med Benjamin bak kamera. Film deg selv. Nei, Pavel er jo med. Og jeg er her. Film brettet, se. Det er veldig sånn, så vi må være veldig forsiktige i begynnelsen. Bare rulle dem frem og tilbake. Ikke trykk på et spark, for da fyger du til taket. Hei, Hans. Hei. Er vi tilbake til videoen nå? Ja. Make it skate. Jeg må bare varme opp på denne her først, sånn at jeg vet at jeg klarer. Hvordan henger den, Pavel? Du, vi må prøve å hoppe ned her. Vi er der for å søke samme oppvarming. Pavel, du må filme. Sånn var det. Det som er viktig... Med å skate litt i begynnelsen her, så vis at jeg kan skate. Så vi skal klare å hoppe ned. Han er litt sånn støgg med Hans. Sorry, Hans. Skate i den skien nå? Ja. Jeg hopper ned da. Nei, da. Ok, film nøye nå. Ok. Vi må ta den i den greien. Og stopp bilen. Skal vi rulle ned den bakken før vi gjør slipp? Skal jeg ta en sykkel? Ja, en sykkel. Husk at det er bilen. Sykkel din er ikke bilen, ok? Fuck off. Jeg skjer meg den bilen. Og Pavel. Clickbait, vet du. Pavel, si noe gøy nå. Men så det var veldig suksessfullt. Vi klarte å rulle ned i høy speed. Vi gjør det mye raskere enn det er sånn. Nå skal vi prøve å gjøre noen triks. Vet du hva, vi prøver nollig. Jeg tror en nollig går an. Åh! Det var faktisk ikke så dårlig. Du. Følg etter meg. Ok, vi må hoppe over den. Det er vår mission i denne videoen. Vet du hva jeg gjør da? Er du med på eller? Ja. Vi skulle ha hatt grip tape på. Grip tape. Han er jævlig glad. Den her er ikke så glad. Ok. Fuck Olli. Jeg klarte et triks! Sa du det? Ok, nå går vi et step videre her. Kickflip. First try. Right. Oh!
Han tåler faktisk mer enn jeg forventet. Han bøyer seg bare veldig. En positiv ting. Nå! Jeg trenger ikke å lage en ny skatevideo. Jeg har jo dette her. Dette her er den nye sporten jeg skal drive på med. Skate er en veldig dårlig laget ski. Mamma og pappa, ikke krangle. Vær gode venner. Du må slutte å dra med deg sykkelen inn i heisen. Det går ikke, det er ikke plass. Kom her. Havel, nå stopper du heisdøra igjen. Idiot! Hvor mange seriøs rullene er? Havel? Ok, la oss bare sjekke. Ja, bare at jeg gjorde det på den. Bitch! Har du vondt i beinet? Du nå. Ok, det jeg skal prøve nå, jeg skal prøve manual. Hva her? Og hva er det? Her! Halla, lady! Kvinnfolk. Kazuki. Vi er med på kjøret! Har du lyst til å prøve? Nei. Har du lyst til å titte? For den karten går det på. Skal jeg prøve? Nei. Ja, stopp. Bare se nå, Pavel kan ikke stå for shit. Ikke på midten, du må stå på din båt. Ikke der her. Vent, hva blir her? Hva er det han skal? Du kan do this, Pavel! Eller ikke? Heis! Lukk deg igjen før halsen kommer. Se hva jeg slir meg over det. Heis! Se! Nå skal vi finne på køl. Se på meg nå. Se nå. Bare se nå. Det var faktisk litt køl! Vi kan spise kjeks etterpå hvis du gjør det bra. Kjeks. Du liker kjeks? Ja, du liker kjeks. Min kjeks. Eller dine. Mine? Fuck kjeks! Hva faen jo? Hans! Det var Pavel! Hans! Kom da, kom. Denne veien, denne veien! Hæ? Med denne. Åh. Ha? Ønsk meg lykke til. Stay back. Dette her er en kvalitetsunderholdning. Har du det bra? Kom, vent og se. Du skal angre på at du lever. Jeg satt jo opp i går! Jeg ble litt!
Ok, takk for at dere så på denne videoen. Dette er en ny serie som heter... Dette er en serie, jeg har masse ideer til den serien, så ser frem til det. Trykk like for de parene mine. Film deg selv, Pavel. Dette gjorde han som mot meg. Hvordan gjorde jeg det mot deg? Hva spørsmål?